Det vi ser her, det er ingen som har sett før, hverken i fjellet eller i Norge eller i hele Norden. Og vi kan vel si hashtag helt konge. Her står vi fremfor ett av de seks spektakulære snøskulpturkunstverkene som nå blir ferdig til vinterferien på Beitostølen. Ja, denne snøelgen her har vært kjempepopulær. Det er hovedattraksjonen på toppen av skibakken. Jeg ser jo alle som kommer hit, de tar bilder, og han er spektakulær og fin. Her blir en attraksjon, ikke bare vinterferie, men utover hele vinteren og helt til sola begynner å ta såpass hardt at kongehuset kanskje renner ut med våren. Jeg vil bare en ting å si, Atle. Velkommen til fjells, folkens. Ja, velkommen til fjellet.